Livet på stadion presenteres av Haugesund Sparebank, Puro Hotels og lokale sponsorer. Det siste rest ifra gamle grasmatter. Jeg spadde opp kornermerket, eller trikanten, der mot det som stod med Måkeberget før, på sør-vestre hjørnet. Og her, dette er ekte greier. Å, herregud, ekte gamle gras! Det er så godt! Det, også er det så sjeldent. Jeg var akkurat i unge dager da jeg begynte på sterke stoffer. Det har vært lite oppturer egentlig, vært mye nedturer. Og vi elsker klubben, ikke minst. Far, du kødde ikke med FK, altså. Prøvde på sånn vikingfarge der, men de hadde ikke. Jon Harald Log gjør det han kan for å holde humøret oppe, både hos seg selv og de rundt han. Våren 2020 ble starten på en berg- og dalbane for FK Haugesund, og enda har ingen sett lyset i tunnelen. Nei, det er krevende, det er jo det. Det har jo vært, altså det plutselig så smalt jo overalt, og det har jo vært krevende. Altså det er jo, vi er jo avhengig av et næringsliv og et samfunn som fungerer for å på en måte være motoren i det som de skal på en måte gjøre enda bedre. Og klart når de rundt oss, som er byggesteinene våre, sliter ute i markedet og i samfunnet nå, så rammer jo det oss hardt. Og i tillegg så kan ikke, vi er jo i tillegg blitt stengt ned, så vi får ikke lov til å levere varen. Ikke får vi spille fotball, nå begynner de lett opp for det. Men vi får ikke publikum på stadion, altså. Mye positivt innimellom. Altså folk som slår på tråden, sender en mail, heier på oss på mange måter. Men så har det jo vært noen dager som har vært så svarte at du regner ikke med at strømmen blir skrudd på i det hele tatt. Altså det, du må bare gå og legge, for du tar for deg. Når jeg går ifra stadionet hjem, så tar jeg jo for meg alt med puls. Altså jeg får liksom, noen må jo få det, tenker jeg. Og da tar jeg for meg alle jeg treffer på. Og ut på ettermiddagen og kvelden da, så har jo de hjemme da. Før de flytter ut ifra meg da, så er det bare at jeg må gå og legge meg, og så bare tenker at nå sover jeg det fra meg. Neste dag blir det sikkert mye bedre. Jon Harald er den eneste på jobb i dag. Koronaen førte til at de fleste ble permittert over natta. Men nå vil han vise omverdenen at FKH ikke har tenkt å gi seg, og skrive brev for å invitere sponsorene på frokost. Jeg har tro på at vi skal prøve å være kreative nok og flinke nok til å gjøre de som er rundt oss, altså sponsorer og partnere, gjøre de gode. Og vi er jo avhengige av at de må være gode for at vi skal kunne yte bra. Så det er et samspill som vi må bidra gjennom enda kraftigere nå, når tiden er sånn som det er. Sveia-gjeng er i det hele tatt både synlig og hørbar. Ja, det har seg sånn at i 1911 så kjøpte Haugesund kommune en tomt her for å planere til idrettsanlegg, eller et stadion da, felles fotball- og friidrettsanlegg. De kjøpte det for, de lagte det for 400 kroner, i hvert fall er det det jeg har fått oppgitt. Tidligere hadde jo friidrettsløperen trent i sør på Valhall og på åpne marker i byen. Og det samme var det med de få fotballagene som eksisterte. Det var vel egentlig bare gatelag, gutterlag, Falk, Hauk, Ørn, jeg vet ikke hva navnene var på de. Den første fotballklubben offisielt ble jo egentlig ikke stiftet før i 1912.
Det var Haugesunds fotbollklubb. Banen som fotball var jo veldig liten. Han var 60 meter lang og 40 meter bred. Og så har jeg lest at det var en skråning oppe i nordøst. Så når ballen rullet opp, så kom han gjerne tilbake igjen. Og så var det mye steiner nede i sør-vest. Så det var ikke akkurat kummerlige forhold de trente under, men det favoriserte jo hjemmelaget da, som da var Haugesunds fotballklubb de første årene, og så kom jo Verdet til hvert, og Djerv 1919. Fotball som brinnelse er jo litt vanskelig å få tak i når det første fotballen begynte å rulle her i Haugesund, for han kom relativt sent, kom lenge før til Stavanger. Men bokhandler Nilsund, han har skrevet i en bok som heter «Jeg minnest», at han kjøpte 5 fotballer med seg når han var ute på en forretningsreise. Og de 5 ballene, jeg har tidfestet til at det må være litt før 1910. De 5 ballene hadde han usolgt i butikken sin i 2-3 år, for ingen ville ha dem. Men jeg vil nok tro at etter hvert så har i hvert fall minst en av de ballene rullet her på dette her stadionanlegget. Jeg blir fortvilet, for det at jobben min den betyr alt for meg. For det å komme seg på jobb hver dag og ha rutiner, og det er også viktig for meg. Så den betyr alt for meg. Ivi Mehaug er en av de som nå er permittert. I huset hjemme på Åkra er det hjemmeskole for ungene og lite normale dager. Det er jo usikkert. Jeg vet jo ikke om jeg får jobben min tilbake igjen. Jeg vet jo ikke om FK Haugesund har råd å ha så mange ansatte. Sant? Det blir jo kanskje oppsigelser, jeg vet ikke. Det er usikkert. Jeg vet ikke. Det jeg fikk på stadion, jeg hadde mange andre, men jeg ga vekk noen. Jeg synes det passte med 3. Det er jo ikke fulle opp. Men det er jo eneste stadionsettene du kan sitte på i Norge i dag, uten å gjøre noe ulovligt. Det er bare sånt. Patriot og blodfan Einar Berdinesen har tidenes nedtur. Hjertelaget hans ligger brakk. Selv fra den hjemmesnekra FKH-terrassen på Visnes, øyner han lite håp. I grunnen så vet vi lite og ingenting hva fremtiden vil bringe når det gjelder fotball. Så, sånn som det er per i dag, så er vi på stedet hvil. Og spillere har alltid permisjoner ute og går, og ene med det andre. Så hvor lenge det vil være at de ikke er på treningsfeltet, det er. Det er vel kun tid å vise, og det er vel utviklingen med koronaen som vil avgjøre det, om det går ned med smitte og alt sånt. Så vi krysser fingrene hele tiden, ikke sant? At det vil løsne opp fremover i tid, men hva tid er jo uvisst. Det er jo ingen som vet. Det er nitrist. For min del, nå ble jeg jo pensjonist i februar, og hadde krysset opp en masse bortekamper som jeg skulle oppleve, og reise rundt, som jeg elsker å gjøre. Men det er jo helt i det blå alltid sammen. Så det holder oss hjemme. Det er ikke noe gøy for å si det sånt, og nei, jeg er jo skapt for fart og spenning, kan du si. Nei, jeg liker jo litt action da. Jeg må ikke kobbe i meg. Så får vi se når det åpner opp. Thank you.
Livet på stadion presenteres av Haugesund Sparebank, Puro Hotels og lokale sponsorer.